Hvis vi ønsker å integrere funksjonen 1 over x, så ser vi at vi kan skrive 1 over x som x opphøyd i minus 1. Fordi vi har jo x i første her. Og så har vi en sånn en potensregel som sier at det er det samme som x opphøyd i minus 1. Og hvis vi bruker den vanlige integrasjonsformelen for polynomer, så får vi 1 delt på minus 1 pluss 1 ganger x opphøyd i minus 1 pluss 1 pluss c. Og så får vi 1 delt på 0 her. Og det er ikke noe greit. Og det betyr egentlig at denne regelen her, som vi har forsøkt å bruke, den gjelder ikke når denne eksponenten er lik minus 1. Der har vi et unntak. Så hva gjør vi i unntaket? Hva skulle det bli hvis vi skulle finne den antideriverte til x opphøyd i minus 1? Eller 1 delt på x? Fra før så vet den at den deriverte av ln til x, det er nemlig lik 1 delt på x. Så vi vet at den deriverte av ln til x, det er 1 over x, og det må jo bety at en antiderivert av 1 over x må være ln x. Så vi er inne på en løsning her. Det som er litt utfordring her, det er jo at når vi regner ut ln til x, så får ikke x lov til å være mindre enn eller lik 0. X må være et positivt tall. Men vi vet at når x er større enn 0, så kan vi si at integralet av 1 over x dx, det er ln til x. Så vi har i hvert fall denne regelen her. Integralet 1 over x dx er lik ln x pluss c når x er større enn 0. Men hva om x skal være mindre enn 0? Hva gjør vi da? Jo, da må vi begynne å trikse litt. Og hvis vi for eksempel sier nå at hvis x er negativ, da må minus x være positiv. Ok? Så vi vet at vi har lov til å ta ln til et positivt tall. Det vil si at vi kan regne ut ln til minus x. For nå vet vi at minus x er et positivt tall. Husk at x er negativt. Da må minus x være positivt. Og da har vi lov til å regne ut ln til minus x. Så det er lov å skrive det her nå. Hva om vi deriverer det uttrykket her? Hva skjer da? Så vi setter en parentes rundt, og så sier vi ok, vi deriverer. Er lik. Nå må vi vel bruke kjerneregelen, siden vi har en funksjon av en funksjon. Vi kan si at minus x er en funksjon. Da får vi jo 1 over minus x, som er den deriverte av ln. Og så må vi gange med den deriverte av kjernen. Og kjernen her nå, det er jo minus x. Og den deriverte av minus x, det må bli minus 1. Så vi får 1 delt på minus x ganger minus 1 her. Og det er jo lik 1 over x. Men husk på utgangspunktet nå. Dette gjelder når x er mindre enn 0. Hvis x er mindre enn 0, da må minus x være større enn 0. Da kan vi ta ln til minus x. Hvis vi deriverer det, så får vi at svaret blir 1 over x, og her er x negativ. Så hvis vi sammenfatter det her, resultatet med det vi har her oppe, så ser vi at ok, hvis x er positiv, da er den derivert av ln x det samme som 1 over x, der x er positiv. Ok, og her nede så har vi hvis x er negativ, og regner ut den deriverte av ln til minus x, da blir det lik 1 over x, der x er negativ.
Så nå har vi nesten en fullstendig løsning på problemet. Nå vet vi at hvis vi skal antiderivere 1 over x, så må vi skille mellom to tilfeller. Det ene er når x er positiv. Da vet vi at den antideriverte 1 over x, det er ln x pluss c. Men hvis vi sier at x skal være negativ, da blir den antideriverte av 1 over x til x lik ln til minus x pluss c. Og når x er negativ, så blir det tallet inni her, det blir positivt. Det er litt tungvint å bruke to regler på et integral. Så la oss ta et knep til for å se om vi kan lage en greiere regel ut av det. Vi ser at her oppe så har vi x når x er større enn 0. Og her nede så snakker vi om minus x når x er mindre enn 0. Og vi har noe som oppfører seg sånn, en definisjon på det. Og det er nemlig absoluttverditegn. Absoluttverditegnet, for å ta en repetisjon av det, det er definert sånn at absoluttverdi av x gir x når x er større enn 0. Og så gir denne, det er jo egentlig en funksjon, absoluttverdien av x gir minus x når x er mindre enn 0. Og det er jo nøyaktig det vi har her oppe. Her snakker vi om x når x er større enn 0, og her snakker vi om minus x når x er mindre enn 0. Og det betyr at vi kan lage en veldig grei regel på integral av 1 over x dx ved å bruke absoluttverditegnfunksjonen. Den regelen ser sånn ut. Integral av 1 over x dx er lik ln til absoluttverdien av x pluss c.